Det vi skal gjøre at vi skal sykle fra Nordkapp til Lindesnes. Underveis da så lever vi av mat som skal kastes. Sykling jo omtrent det mest bærekraftige du kan gjøre i samfunnet. All maten som kastes er omtrent det minst bærekraftige som skjer i samfunnet. Oi, eplejus! Sjekk litt på de her. Det absolutt ingenting galt med dem i hele verden. Men alle de her bananene skal kastes. Fordi ingen vil kjøpe en enskild banan. Det høres litt ut som at dere nesten tjener penger på å kaste mat. Ja, jeg faktisk det. Så jeg blir trist, altså.